dette jo ganske interessant med relativt lite sommerdekk. Men vi kan jo prøve litt til og så se hvordan det er. Ut og kjør! Ja, så langt har det gått bra. Det er ganske spennende. Det er alt fra skikkelig glatt gjørme til råtten snø som ligger i veien her. Så det blir spennende å se om den kommer helt igjennom. Det jeg kan si at bak på veska mi der hadde jeg festet en saftflaske. Den borte nå. Og jeg må gjerne innrømme at jeg passer tørr i kjeften allerede. Så det synd at jeg har mistet den. Men jeg drar uansett ikke tilbake for å lete etter den. Men bortsett fra dette så er jo dette en utrolig fin dag. Og det er herlig å være ute og kose seg i denne naturen her. Thank you.